på ferie neste sommer til Trondheim, til kongekroningen, kommer han da til å gå på nordsida av Rondane. Det skildrer han i Færa Mini i et helt stykke om rundene som han skriver. Han mente det kommer rundt om de avrunda fjellformene. Der for han alene, og da leker alltid tankene hans med alle slags filosoferinger. Han grublet i det vide og brede over geologi ved Rondane, skriver Kåre Strøm i Turistforeningens årbok 1943. Vinje var ei ollande oppkomme av spørsmål til å finne sammenheng og grunn for alt i tilvære. Hvordan alle fjellformene og ulike lende hadde vært til, og formene omskapte ved tæringer, erosjonen i årtusen, ja, i millionvis av år. Han hadde lese om nye granskinger som hadde vært særlig aktuelle med det nye synet på verdskapinger som Darwin hadde lagt fram. Og han hadde drøftet alt med vår vakne, duglige geolog Theodor Kjerulf. Det skjers forvitnende hvor levende og målende han skildrer hele den omskapingen av fjellende. Og visst er det at det ingen stad så greit har sett som her, at fjellet er å skavne og svarve runde av is og grot og vatten. Og det er greit at den siste skuringsstrøm er kommet fra nordøst. Dette er synt både her og i Raumsdalsfjellet, som er runde og avskavne på den kanten, medan de mot vest ser ut som en storkna sjø, eller rettere som de topper og tverrbårer som kommer fram i vassbytte når du spenner på den ene tram. Dette er helt rett, at isen smelter fra nordøst mot sørvest i Rondane. Landet må ha vært under havet og så løft seg opp. Både ved havkanten, der vi ser sjøen minka, og enda mer på slike fjellsletter og fjellpigger med alle sine skuringer og nedladninger av uhorvelige steinrøyser, liksom det skulle være sokne ende ned fra store isflenger. Alle steder tykkes det at vi kan spørre hva dette og dette kommer av. Og når vi kommer til slike høge fjell med sine avgrunner, så må vi gange enda lenger tilbake og spørre hvordan det og det ble skapt. Da ser vi liksom den smelta kula storkna lik is ytst, som det da rivna i ettersom det ble avkulna. Og det gikk opp og ned med berg og daler, liksom når vind kommer inn under isen. Men vår jordkunne er enda så ung at det meste er vel bare liksom drømmer ennå. Men så kunne vi også drømme om all den koking og brusing og de millioner år som dette måtte takke ut, før vi så at lag på lag viser på alt dette. Skriver han med sin store evne til å skildre livfullt og billetrikt. Men lat ikke meg som vet så lite om denne ting drømme. Det er nok at vetenskapsmenn i denne grein sjølve gjør det, og derfor ikke kunne vært samtykte. Og likevel synes mye av det han har skildret å få stadfesting i nyere tid, som en kan lese i utgreiing i Kåre Strøm i geologiske bilder fra Rondane.